Har du legitimasjon? Jeg er et tegn. Ja, det ser jeg. Dans! Han? Seriøst? Er det sant? Men i alle dager, hun er med meg. Jeg er sergeant. Jøsse navn, Hong. Hvem skulle tro du klarte det jo? Velkommen inn. Jøss. Det må jeg si, Hong. Du ser litt annerledes ut, men det er spenstig valget jeg har hatt.